Jeg setter pris på at statsråden kommer til Stortinget i denne saken, men jeg skulle gjerne også se at hun kom hit for å ha en samlet redegjørelse og debatt om hva regjeringen vil med norsk jernbanepolitikk. Jeg etterlyser et overordnet politisk lederskap for tilbudet. Tiltakene er mange, virkemidlene er likeså, og i dag er tema opprydding i roller og organisering. Høyre har sett seg lei på alle forsinkelsene og kanselleringene i togtrafikken. Det rammer utallige togpassasjerer år etter år. Tålmodigheten har tatt slutt, og tilliten er borte. Det er brukt 272 millioner på å oppgradere og forbedre jernbanenettet i Oslo-området de siste 2 årene, uten at det har hjulpet. Det skal brukes 470 millioner bare i 2010. Jernbanedirektøren lover ikke bedring. Samferdselsministeren sier at det skal bli verre før det blir bedre. Det holder ikke. Det er på tide å tilpasse jernbaneforvaltningen til utviklingen i samfunnet med endrede krav om effektivitet, brukervennlighet og service. Riksrevisjonen påpeker i sin forvaltningsrevisjon for 2008 at Jernbaneverket er ansvarlig for en stadig økende andel av driftsavvikene i togtrafikken, og at uavklarte ansvarsforhold gjør arbeidet med å unngå forsinkelser unødig vanskelig. Statlige foretak gir ikke alltid optimale tjenester for brukerne, og det finnes gode eksempler på vellykkede strukturendringer og senere utsalg i statlige foretak. Telenor, Mesta, Avinor er gode eksempler på at ny organisering gir bedre drift og et bedre tilbud til brukerne. Omorganiseringen av Statens vegvesen og utskillelsen av Mesta ga besparelse på 850 millioner kroner. Penger vi nå bruker på bedre veier i stedet for lite effektiv administrasjon. Jernbaneverket er i dag en meget stor og uoversiktlig organisasjon med et alt for bredt ansvarsfelt. Organisasjonen er både bestiller og utfører, samtidig som Jernbaneverket også selv ivaretar et vesentlig beredskapsansvar. For at jernbanepolitikken skal kunne drives effektivt og konkurransedyktig, ser Høyre at det er nødvendig med en modernisering og omorganisering. Vi trenger ikke bare bedre regularitet, men vi trenger bedre regularitet og bedre kvalitet på infrastrukturen. Reisende skal ha gode nok jernbanetjenester, og da trengs det nye tanker. Og for å kunne møte dagens og morgendagens krav til jernbanetilbud, så mener Høyre at den beste løsningen er å modernisere Jernbaneverket gjennom en omdanning til 2 aksjeselskap. Vi foreslår ett selskap som skal ha ansvar for å administrere utvikling og drift av jernbanens infrastruktur, men Stortinget skal fremdeles vedta de langsiktige planene og overordnede retningslinjene, men ikke detaljstyre prioriteringene. Selskapet skal overta eiendomsretten til, men også inntektene fra kommersiell drift av stasjonsbygninger og stasjonsområder. Her har vi mye å hente. Det vil føre til en mer helhetlig planlegging og utbygging av stasjonsområdene. Og i tillegg så vil dette også kunne tilføre selskapet store inntekter på samme måte som Avinor sine store flyplasser gir inntekter for å delfinansiere investeringer og vedlikehold. Mulighetene er mange, og stasjonsområdene likeså. Det andre aksjeselskapet skal utføre utbygging og vedlikehold av infrastruktur for bane. Regulariteten på jernbane er direkte knyttet til kvaliteten på infrastrukturen, og vedlikehold av jernbanenettet bør være et statlig ansvar med utførelse av vedlikeholdet, men utførelsen av vedlikehold trenger ikke å være det. Og selskapet bør derfor konkurrere om kontrakter med andre aktører i bransjen, på samme måte som Mesta opererer i veisektoren. En strukturendring som dette betyr at dagens jernbaneverk moderniseres og omstruktureres for å få like gode muligheter for å drive effektivt og konkurransedyktig som andre statlige omstrukturerte selskaper har fått. Det forutsetter selvfølgelig at selskapene etableres i tråd med EØS-regelverket. Fordi problemene med jernbane er vedvarende, så er det nå på tide å tenke nytt når det gjelder organisering. Og vi i Høyre ønsker slutt på forsinkelsene og kanselleringene, og det er på tide å få toget på skinner. Da er det også viktig at vi tillater oss å se på med friske, nye øyne, ny organisering og nye ansvarsforhold. Takk. Jeg tar opp forslaget fra Høyre.